Det er Maiken Bjørndalen. Jeg 19 år og kommer fra Lørenskog. Og posisjonen på banen spiss. Jeg valgte Stabæk fordi jeg synes det et veldig godt lag. Med mange gode spillere. Bra apparat. Jeg synes det en god utviklingsarena. Og jeg håper jeg kan bidra til å få Stabæk opp i toppen. Jeg har ingen spesielle ritualer ved kampen her. Har ikke det. Så tar vi på trening, så er jeg grøyreiten. Det er å bli så god som jeg kan bli, så får jeg se hvor jeg ender opp. Jeg ønsker å komme på landslag og prestere godt oppe i toppen. Drømmer om utland. Man følger med på Stabæk fordi Stabæk er veldig god fotball. Tøffeste motstander, det vil jeg tro fart. Også fløy jeg annet i fjor, så det blir også mye tøffe. Jeg tror vel egentlig at vi skal komme hit. Det må være noen ganger jeg skal skutte, eller bombe på ballen. Ja, det er to lag som kommer videre til, fra mitt to øverste på tabellen. De kommer videre til fra grunnspillet til et sluttspill med flere toppserielag. Og så må man gjøre det bra der også for å kunne klare å komme seg opp i toppserien. Så kan man komme i kvalik hvis man havner litt ned på tabellen. Og det går ikke der. Men jeg er resten av første laget, så man kan fortsatt kjempe om toppserieplass, selv om man ikke kommer på første andre, for det er en kvalikplass igjen. Også. Men ja, det var det enkleste egentlig jeg klarte å klare det. For jeg tror ikke jeg helt har skjønt det selv, for jeg er helt ærlig. På sin start på H, alle tre. Ja. Før vi fotballspiller, så ja, H, jeg er ikke det med håndball. Stabæk rykker opp igjen, Stabæk rykker opp igjen.